Hallo, hallo. Daniel Haddal her, og i dag er det den 9. februar. Og det har vært noen fine dager her. Jeg er jo i Tønsberg og har vært med på bønnemøte på Elihu. Pastor Olgar var og hentet meg på morgenen, så det var veldig kjekt. Jeg hadde alarm på klokka kvart over, og så våkner jeg klokka 8.02, og så ser jeg på messenger og skriver, Daniel, er du klar kvart over? Og jeg bare, åh, takk og lov for at jeg var våken. Så har jeg vært på veldig flott bønnemøte, sånn her en ledersamling så for ledere i byen i Tønsberg. Så har vi delt Guds ord sammen, bedt sammen, og så har vi testet ut den appen der, som jeg heter for Minichat, Livechat. Så delte noen vitnesbyrd om at jeg har fått delt evangeliet med flere ungdommer der, og flere har blitt frelst og tatt imot Jesus. Og så fikk jeg da vist dem det, demonstrert for dem hvordan den appen fungerer, og hvordan man faktisk kan snakke med folk gjennom appen da. Så vi satt i gang og gjorde det, og fikk be for flere ungdommer på et klasserom virtuelt, både i Tønsberg og Horten og andre plasser, og så fikk vi del om Guds kjærlighet for dem. Så det var jo fantastisk sterkt og oppmuntrende. Så veldig gode samtaler, og ser nå at jeg, ikke noe til helga, men noe med helga etter det, skal det være som bønnekonferanse på Grimerud på nett. Så det har også tenkt på at det har vært fint å ha vært med på det. Og kjenner meg egentlig oppmuntret og motivert. Jeg kjenner det nytt år her. Jeg prøver å gå inn for å både leve sunt og spise sunt og få i gang masse trening, sånn at man også tar vare på kroppen også, så vel som ånden og sjela. Og jeg synes det er koselig å gå ute. Har ikke vært så mye ute i dag, men ser det snø ute. Og tenkte å ta med en liten tur ved brygga i Tønsberg og bare se litt rundt der og puste inn litt friske luft ute. Det er alltid en velsignelse. Så er det jo kjekt med sosiale medier. Jeg legger jo ting ut både på TikTok og Snapchat og YouTube og litt sånn her. Sånn at man både får nådd egentlig. Faktisk så når man alle generasjoner, ser jeg. Og jeg ser jo bare på den Facebook-siden her på Daniel Haddal, på de sendingene på andaktene, så har jeg på en måned vært innom over 25 000 ulike personer å se på. Det er stilig. Noen ser ett minutt, andre ser lengre tid, og noen ser hele sendingen. Det er kult. Men vi ser at det når ut i hvert fall. Så jeg kjenner selv at med de her daglige andaktene, så er det faktisk for å også nå ut evangelisering i det. En del ord jeg forkynner. Og så på den måten kan man også be for mennesker, og så får man laget preken. Og så blir jo alt det denne her samlet til andagsbok etterpå, så det er mulig å få tak i andagsbok også. Så får man jo lest inn hele Bibelen. Så jeg kjenner det her er bra, det er godt, motivert, skal ha Firelife senere i kveld. Det er sånn her nettportalstrening, hvor jeg trener opp folk med ulike temaer, og skal dele i kveld i forhold til det, og med å etterlegge hensikten i livet, så det blir også fint, så det er i kveld sånn i 8-tida, så da har vi sånn virtuell klasserom på Zoom, og det er jo kjekt. Så jeg ser frem mot det, og så kjenner jeg meg egentlig motivert til det året her, og ønsker å se gjennombrud, ønsker å se at mennesker skal bli frelst, jeg ønsker å se enda mer tegn og under, og få lov til å gå i det Gud har for meg. Det er kjekt. Jeg la ut noen klipp i går på TikTok i forhold til det der undervisningen fra i går som jeg hadde om bibelsk sex, som var gårdagens tema, andakt, og jeg så jo at den har jo fått over 10.000 visninger bare der, og mange har da liksom, tenkt å skrive kommentarer og så videre. Så det er jo en veldig grei måte å nå ut til de unge på de ulike plattformene. Her nå, så tror jeg nok at målgruppa her er nok en godt voksen, de som følger med, og det er fint. Og jeg snakker jo med andakten her, så er det jo kristenspråk i bruk, og det er jo for at du skal få opp øynene og føre Jesus mer, og bli styrket i troen. Så i utgangspunktet er det jo at du allerede tror på Jesus, eller søker deg til Jesus, ut fra de temaene del, men så er all undervisning er både grunnleggende og det appellerende for enhver person og enhver generasjon. Så det var det jeg ønsket å dele akkurat her.